8. februar arrangerte lokallaget til Miljøpartiet De Grønne, Oslo Grønne Studenter, studiestreik for klima foran Stortinget. Målet er å endre klimapolitikken i Norge. Kanskje ta resten av den plakaten når vi kommer ned dit. Også, for jeg har en sånn gammel en også. Den som jeg hadde på forrige uke. Hele startet med svenske Greta Thunberg, som gikk til skolestreik for klima. Hver fredag fremover vil studenter i Oslo gjøre det samme. Ja. Nå ble jeg litt herpa. Vi er ikke på universitet og høyskole i dag, fordi vi streiker for Stortinget. Fordi regjeringen fører en alt for dårlig klimapolitikk. Så da skal vi streike for å få dem til å forstå alvoret, da. Hei, Ingevild. Eline. På streiken møtte flere representanter fra forskjellige miljøorganisasjoner opp. Streiken er jo et tydelig signal til norske politikere om at vi er lei av at de skal sitte på hendene og ikke gjøre noe når de ser at vår fremtid går til helvete, da. Det var også andre tilreisende fra Østlandet og videregående elever som møtte opp. Jeg synes det er viktig at man passer på klima, fordi det er så utrolig mange klimaflyktninger som blir tvunget bort fra der hvor de bor, fordi det skjer klimaendringer. Så må vi gjøre noe her i Norge nå. Forelesere ved Oslo Met stiller seg positive til at studentene streiker. Det er ganske spennende i den forstand at her er det den yngre generasjonen som gir beskjed til politikere om det er noe man virkelig gjør noe. Nå har en snakket om dette her så lenge. Det holder ikke bare å snakke om det. En må gjøre noe. Som elever og som studenter så tror jeg det er viktig at vi sender det signalet som vi gjør i dag. Og sier tydelig fra at det er vår fremtid det handler om. Da. La olje